Hei, min kjære, fine venn. Det Trond Strøm Li her igjen. Det et spørsmål som stadig vekk dukker opp etter at jeg lager disse her YouTube-filmene når jeg snakker med dere, eller gjennom kursene mine, og det dette her spørsmålet. Men hvordan kan jeg slutte å utsette dette her som jeg egentlig vet bra for meg? Ikke sant? Det så ofte vi ønsker oss dette her også, bli flinkere til å meditere, ikke sant? Eller vi ønsker oss å slutte å utsette noe som vi vet at vi burde gjøre. Og dette her med produktivitet, ikke sant? Det på mange måter en sånn hjørnesten i hva det som forventes av oss som moderne mennesker. Ikke det sant? Vi skal være produktive hele tiden, og vi skal alltid gjøre det som noen mener det riktige for oss. Ikke sant? Og jeg har et litt annet syn på dette her. Fordi jeg mener at det å være produktiv til enhver pris, ikke sant? Eller å alltid gjøre det som en eller annen guru har sagt at det riktige for oss. Ikke sant? Selv om det inni oss føles som det noe vi ikke har lyst til, det er ikke nødvendigvis så bra, ikke sant? Og det vi lærer i mindfulness, det dette her også lytte til oss selv. Ikke sant? I stedet for oss å bare prøve å gjøre disse tingene som vi gjør i livene våre, uten å kjenne etter. Så det som jeg har lyst til å lufte for deg i dag, det en tanke som jeg tror litt provoserende og litt annerledes enn det du vant til å høre. Og det at dette at du utsetter ting i livet ditt, det bra. Høres ikke det rart ut? Ikke sant? Det at du utsetter meditasjonen din, eller at du utsetter å lese, eller at du utsetter å slutte å røyke, eller at du utsetter å gjøre hva som helst, det bra. Det en god egenskap. Og vet du hvorfor? Jo, fordi det betyr at du faktisk lytter til deg selv. Du lytter til en stemme inni deg som stiller et spørsmål, ikke sant? Hvorfor det jeg skal gjøre dette her? Det egentlig noe vits? Og så det, må vi da, hvis vi ikke lytter til den stemmen, ikke sant? Og vi fortsetter i stedet å bare presse på, så får vi kanskje til noe i livet vårt, ikke sant? Men det ikke sikkert det kommer til å føles noe godt. Og i de fleste tilfeller, så ender vi opp, ikke sant, med å bare fortsette å utsette. Og så fortsetter vi å være sure på oss selv, fordi vi ikke klarer å ta det skrittet, ikke sant, mot dette her som vi ønsker oss mer av. Og så vet vi det at jo mer sure vi blir på oss selv, jo mer fjerner vi oss også fra den personen som vi ikke sant? Og jo dårligere føler vi oss, jo mer angst og jo mer depresjon og jo mer frykt og jo mer urolighet får vi i kroppen vår. Så jeg har lyst til å gi deg en ny tanke i dag, som kommer til å gjøre at du får det mye bedre med deg selv, som gjør at du lærer deg å slappe, som gjør at du kan begynne å nyte livet, og som til syvende og sist også kommer til å gjøre og hjelpe deg til at du får gjort mye mer i livet ditt. Og det også bare stoppe opp, slutte å presse hardere på i livet ditt, og bare komme hit og si at jeg gir opp, jeg gidder ikke dette her. Jeg stopper opp nå. Og så fra i dag, fra nå, fra akkurat nå, så skal jeg bare gjøre det som jeg har lyst til. Det som gir meg glede. Og så kan du spørre deg selv, ikke sant? Så hvis jeg skulle sette meg ned for å gjøre en meditasjon i dag, eller jeg skulle ut og jogge i dag, eller jeg skulle et eller annet. Og så sa jeg til meg selv at, men jeg har ikke noe lyst. Jeg fikk en følelse i kroppen som sier at jeg burde ikke gjøre det. Så kan du enten spørre. Så hvorfor jeg ikke har lyst? Det noe annet jeg kunne tenke? Det noen andre fordeler som jeg ikke ser ved å gjøre denne tingen? Og hvis du fortsatt mener at du ikke har lyst, ikke sant? Så stopper du opp bare. Og det som skjer at du finner en indre ro. Fordi endelig så har du begynt å lytte til deg selv. Og det du vil oppdage at du får en helt ny energi til å
gjøre de tingene som du har lyst til. Til å gjøre de tingene som faktisk gir mening i ditt liv. Ikke de tomme tingene, ikke sant? Som alle sier at du burde gjøre. Fordi det er ikke noe mål i seg selv, ikke sant? Å være produktiv. Man kan være produktiv, ikke sant? Og bare gjøre masse dårlige ting. Eller vi kan være uproduktive og gjøre noen ting som er viktige for oss. Bra. Noen få ting som faktisk gjør en forskjell i våre liv. Og når du stopper opp og kjenner etter, så vet du hvem ting det er. Du vet hva du skal gjøre. Du vet hva det egentlig er i livet ditt som gir deg energi. Ikke sant? Og det er de tingene som du bør fokusere på. Det er de tingene som faktisk bidrar til å skape en forandring i ditt liv. Bare si til deg selv nå. Jeg gir opp alt dette her tullet. Jeg gidder ikke mer. Fra nå av så skal jeg bare gjøre det som føles godt for meg. Som gir meg energi. Som gir meg inspirasjon. Er ikke det her en lettelse å si disse her ordene? Det å ta av seg den her tunge sekken, ikke sant? Er det ikke det her en følelse av frihet? Kan du ikke endelig si når du sier disse ordene at jeg er fri? Jeg håper at du synes denne her ideen og denne her filmen var skikkelig bra i dag. Og hvis du gjorde det, så håper jeg at du vil klikke på liker, fordi da hjelper du meg så at enda flere får se disse her filmene. Og så håper jeg at du vil legge igjen en kommentar til meg og fortelle meg hva det var som traff akkurat deg i dagens film. Under filmen så legger jeg med en link til et gratis kurs som jeg holder nå om dagen. Og i det kurset så kommer du til å lære enda mer om hvordan du kan bruke mindfulness for å skru på ekte lykke i ditt liv. Klikk på linken under, skriv i nedposten din, og så får du kurset på mail av meg i løpet av de neste dagene. Takk for at du kom og så på i dag, og så ses vi igjen om ikke så veldig lenge. Ha det bra da!